eller retning. Åh, jeg ser jæveren, vet du. Har du? Det er jo tydelig. Kan du få med deg litt kikkelsikte fra meg? Et skudd. Ekstra. Det skuddet hørte jeg. Jeg hørte det. Ja, jeg tok et ekstra skudd på for å være sikker på det. Jeg løp opp dit nå, nå kan det være jeg kommer opp der dere sikter på. Men vet du ikke hvor jeg ligger nå? Jeg ser to lik der nå, et han dette og et som han. Ja, vi trenger alt som er der. Bare prøv å få night vision, det er det viktigste for meg nå. Det er enig, ja. Også et kikkertsikte, det er masse kikkertsikter her. Jeg har pressen night vision nå.